svømmende tårer. Det lukter så godt her, og Cry-juicene smaker så godt. Gi meg en til. Men det er tomt. Hva? Du drakk opp alle. Hvordan kan det være tomt for Cry-juice i Tutti Frutti havn? Det er som å gå tom for flasker i tåteflaskedalen. Hva? Au! Men det går fint, Conny. Vi kan lage mer. Er det sant? Wow! På godtefabrikken? Kan vi se blandekarene da? Så klart! Super! Vi vil se alt sammen! Bli med! Dette er desinfeksjonsdøren. Vask gjennomført. Wow! Det er kuppelen. Wow! Det er fruktkontrollskjermen. Wow! Og dette er den utsøkte lukten av frukt. Wow! Følg meg! Hei, noen bør rydde det der. Wow! Men vent, det blir bedre. Blande karene! Få se, få se! Få se, få se! Ja, jeg vil se nærmere. Funker det med all slags frukt? Blir ikke frukten svimmel? Kan jeg ta den med hjem? Ja, nei. Og så klart ikke! Vi lager Cry-juice! Først må vi velge hva vi skal lage juice av. Bananer! Nei! Bjørnebær! Nei! Epler! Nei! Bananer! Epler! Bjørnebær! Hva hvis vi blander alt sammen? Vent! Juicen blir best når vi synger fruktsangen! First the banana to have a better week. Then the blackberry always tastes so sweet. The apple in the morning is not a hit of boring. Mix them all together. Cry juice is forever! Yeah! Igjen! First the banana to have a better week. Then the blackberry always tastes so sweet. The apple in the morning is not a hit of boring. Mix them all together. Cry juice is forever! Kan jeg gjøre det? Ja, selvfølgelig! La oss smake! Det smaker som skyer av vingummi! Og en regnbue av karamell! Det er kjempegodt! Helt fantastisk! Jeg er så glad at jeg nesten gråter! Magic Tears Jelly! Det gråter jellies også! Så kult! Nei, Jellies på godtefabrikken. Men hæ? De er jo kjempesøte. Kjempesøte? Jellies er veldig kjempesøte. Det er derfor vi ikke slipper dem inn i godtefabrikken. Neste episode.